Jævlig rar stige. Det er bare ett trinn på den. Det er jo helt, det er et merke. Hva det er, jeez, jeez, hvordan skal man, hvordan man liksom, hva, sånn, eller liksom, er det tunge, tunge, for det velter bare bak, var det livsfarlig at man bare faller bak og bare knekker nakken. Og den foten sklir bare ned hele tiden, for jeg har jo ikke en apefot på en måte som klarer å gripe rundt, så den sklir bare. Det er liksom forbi den evolusjonen. Det er jo helt greit for å spare penger. Det er jo helt tungt. Og ja, så kommer du her, så her får du den rett i nakken sånn. Her blir det bare stengt. Her, bom. Så her er det forutsatt at man bare bøyer seg bak som en banan. Sånn her. Og så man bare knekker man seg over sånn. Og så herfra man bare drar seg opp som en mark. Opp sånn. Det er jo helt... Jesus, hva de har tenkt på. Der. Og ja, der er det trinn, ja. På nedoverveien hadde de laget trinn. Jesus Christ. Herregud, du helt. Her er det noen som har holdt byggeplanen opp ned. For den stigefabrikken er jo helt. Helt. Det har ikke vært helt på sin. Og det øverste trinn, og kanskje viktigste trinn, det er laget av plastikk på en måte. Det er jo helt mykt på meg. Det er jo helt livsfarlig. Og så går det liksom ned her. Det er akkurat en skål. Hva er det? Jeg tror jeg skal spise frokostblanding. Og... Jeez, herre, herlighet. Der henger den sånn. Det er jo fristen av og til. Kalle, Kalle. Roper han. Kalle, kom. Ja, skal vi se her. Ja, akkurat, ja. Jeg må faktisk opp på... Det øverste trinnet. Fekt, så nå får vi testet det. Jeg vil ikke holde litt der og litt den, kanskje. Den skal vi se. Dette er jo helt livsfarlig. Herregud, det er jo ikke... Vi har ikke tredje kunnet mulig å teste dette selv, på en måte. På den stigefabrikken er det jo trolig lett for at man bare... Bam! Faller ned, og så bare knekker man nakken plutselig. Så før man et ord av det, så er man død, faktisk. Skal vi se her. Skal vi... Ja, nei, skal vi se. Akkurat, ja, for den går helt... Og den er helt borte her, så da må jeg strekke meg. Skal vi se, nå stod jeg litt skjevt på, men vi skal klare oss å strekke oss akkurat bort her. Skal vi se her nå. Uten at på en måte at vi får denne. Skal vi se her nå, skal vi se. Uten at vi får denne. Denne. Den er litt dummel. Da, den der! Den er veldig uheldig å havne ifra. Da blir det litt vanskelig å komme seg tilbake. Men jeg kan prøve å jukke meg litt. Jeg skjønner. Da fikk vi en vri på han også. Som gjør det enda mer uheldigere, på en måte. Og det er litt sånn rart når man havner sånn, så blir man litt, en litt annen person når man blir hengende sånn. Man får en litt annen stemme, man får litt sånn underbitt, man blir litt sånn nedtratt i fjeset. Man blir litt sånn... Man blir litt sånn nordlending, egentlig, når man er helt... Hvis man er... Skal vi se om vi klarer det for opp igjen den? Nei! Ja, nå sitter jeg fint i det. Får ta en sang da, mens vi venter på hjelp, kanskje. Velsigna du dag over fjorden. Velsigna du lys over land. Velsigna de evige ordene om håp og en utstrekt hand. Skal du ha en utstrekt hand, Kalle mann? Ja, det hadde jo vært deilig akkurat nå.
Hver gang det lille du gav oss den dagen du flytta oss hit. Du kjenner du aldri vil la oss forkomme i armod og skit. Jeg er glad i dere, gutter. Glad i deg, glad i deg også. Og dere forresten hørte om de to samene som krasjet på skuter utenfor Homsebar i Oslo. Så sa de, jeg sokker deg. Åh, jokker du? Det er ikke lett her i nord. Det blåser og blåser og blæs. Fjell og fjorda og fem på skontora. Tang og tarem og innvikla befolkningsproblematikk. Nå har vi den hardeste ria. Vi skiter med å kave oss frem mot finale og slutten av showet. Det er langt sør til Betlehem. Og Jesus han hang på korset og hadde det kanskje ikke så gøy. Nei. Det er mulig det var vondt i Jerusalem, men det er faen ikke noe dessertbord her oppe heller. Det er mulig det var glig å føde, men her finn faen ikke ord. For det er nu en helvetes fristed, og hvor langt er oppe i nord? For faen i satan sin innerste helvetes svarteste nord. Din nedsnødde, sørpete, inngrodde, svarteste, bortblåste, dypfryste, avlyste, nedlagte. Rævkjørte nord. Takk for oss! Tusen takk for oss! Hva det går i? Hva du gjør på? Må du tytte bare kratta? Det kan ikke rime. Nei, rimer ikke. Nei. Har du kabla? Har du slusa? Har du svartball i mannemusa? Ja, litt. Det er veldig fint.